있나? 야, 나? 야. 야. Jeg og Victoria har hatt planer om denne videoen her siden nyttår. Ja. Det er to måneder siden. Sånn går det når man har forskjellig schedule. Men vi har endelig fått det til. Veldig kult at du hadde lyst til å være med på kanalen min. Takk for at jeg fikk komme. Det er jo helt rått. Ja. Og Victoria er jo en av de som det var mest forespørsler om at jeg skulle ha med. Åh, det er hyggelig. Så, ja. Nå er jeg spent fordi du har fått inn masse spørsmål, sant? Det har jeg. Vi har noen grenser. Altså, jeg er jo ganske åpen av meg, så ja. Det er vi dryler på. Ok, skal vi bare kjøre på da? Yes. Hva er Victorias kleineste sexhistorie? Jeg har faktisk ikke så veldig mange syke sexhistorier. Mye av grunnen til det er jo fordi at jeg var i et forhold i 5 år. Ja. Det er ikke så ille egentlig, men hele situasjonen var bare så fucka. Jeg var på et utested, møtte en fyr. Dritkjekk, kul, fet, yay. Og så endte vi opp med at vi bare, ok, ei, nars da. Så det ble, var meg og han, og så var det et par andre venner. Og det lå jo opp til at det ble happy ending, liksom. Ja, ja, ja. Og så var vi da på dette narset, hadde god stemning og sånn. Så endte opp med at det, klokka var jo 7 om morgenen. Ja. Hvor ble jeg timen, og vi bare, ok, skal vi legge noe og ha det? Ja, og så gikk vi da på dette rommet, og så startet det fint, men han har jo da fått navnet Sugekoppen. Fordi han seriøst... Nei, lagde han. Det var ikke bare et lite sugemerke her, det var ikke et sted jeg ikke hadde, det så ut som jeg hadde blitt mørbanka. Å, herregud. Det var oppover hele armen. Det var sugemerker på. Jeg var veldig full, så jeg var sånn... Jeg var blå fra topp til tå, liksom. Men hva sa du da, sånn underveis? Hva lot han holde på? Nei, jeg var sånn, hva er greia, liksom? Ja, Han var en sugekopp. Du har fått tilbake snart fargen, da. Men sov du der, eller dro du hjem? Nei, jeg dro til helvete hjem. Fordi greia var at det ble egentlig aldri sånn, dit nå skal vi, altså, det ble aldri liksom sex, egentlig. Ja, jeg går på do, ha det, og jeg bare sånn, utvei. Og jeg bare grabba med meg klærne, bare løp ut til vennene mine, og bare sånn, som å se på dem, film, liksom. Så jeg bare, nå drar vi. Og så han bare sånn kommer ut, og hvor skal dere? Og jeg bare, nei, jeg skal bare følge vennene mine. Og han bare, ok, du kommer tilbake, sant? Fordi at vi hadde jo ikke bin. Så jeg bare, ja, jeg kommer tilbake, løper ut. Senere, hvor er du, lalalala. Og jeg bare, blokk. Snakkes aldri, ha det bra. Nei, gud. Ja, nei, men det var gøy. Ja, takk for at du deler. Det er mange som spør om sånn orgasme og sånt. Ja. Og lurer på om det er farlig å få det. Oi, nei. Og det er det ikke. Det er det ikke. Jeg har faktisk et veldig godt spørsmål her, hvor det er en som skriver, skal jeg spørre om du vet det først? Her er det en som skriver, det er normalt å få hjertedunk i tissen etter orgasme, og hva er det for noe? Åja, ja. Vet. 100%. Ja. Det er jo det er på grunn av blod og... Ja, jeg fant faktisk en forklaring her. Oi! På hva det er for noe. Ja. Opp mot og etter en orgasme skjer det noen tydelige endringer i hele kroppen. Pusten blir raskere, pulsen stiger, og sentralnervesystemet kjører for fulle mugger, og sender nytelsesignaler til belønningssenteret i hjernen din. Ja. Under seksuell opphisselse blir kjønnsorganet fylt med blod. Hos mannen medfører dette reisning, og hos kvinner svulmer skjeden opp, og slimhinnene blir fuktige. Sånn at tissen kan virke litt sånn bulmete da, kanskje, etter orgasme. Selve orgasmen består både hos kvinner og menn av raske muskelsammentrekninger i bekkenmuskulaturen og muskulaturen omkring kjønnsorganet. Og dette gjør at du kan kjenne dunking i underlivet etter orgasme når blodmengden og trykket i skjeden går tilbake til normalen igjen. Fordi det altså jeg har kjent på etter en orgasme, så bare så dunker det. Hvor gammel var du når du mistet infodommen? Ah, jeg var 15. Ja. Ja, jeg også. Ja, du var det. Og egentlig, alle jeg har snakket med har vært 15 år. Ja, jeg hadde akkurat fylt 15, husker jeg. Og jeg er, når jeg ser tilbake på det i dag, så er jeg egentlig, jeg angrer ikke. Oppfordrer jo ingen til å ha sex under seksuell lavalder, men jeg var i et veldig trygt forhold. Ja. Så det var for meg veldig trygt, og det var jeg ville ikke miste den til noen andre, eller på en annen måte, egentlig. Men jeg er akkurat det samme. Vi hadde vært sammen i et år, og da var vi klare, liksom. Ja, det er det. Det er viktig, eller føler jeg da, at man bare er trygg på personen. Ja, tenk på omstendighetene. Ja, ikke bare gjør det for... For det er mange i dag som er sånn, gjør det for å miste dommen, sant? Ja, bare for å ha gjort det på en måte. Ja, og det er trist. Ja, det synes jeg også. Fordi at første gang du har sex, du husker for alltid. Ja.
Absolutt. Uansett mange kjærester du har etterpå, liksom. Det er det. Når fikk du mensen? Oi, jeg fikk mensen sommeren til 7. klasse. Ja. Det var sommer, og så hadde jeg så sjukt vondt i liksom underlivet, og det var en smerte jeg aldri hadde hatt før, men jeg tenkte jo ikke noe over det. Så husker jeg satt meg ned på do, og det var bare blodbad. Jeg synes det var dritekkelt og rart, og men innså jo rimelig raskt at dæven, det her er jo helt normalt, og det her må jeg forholde meg til mange år fremover. Ja. Så... Men var du tidlig ute, eller seit ute i forhold til klassen din og venner og sånt? Jeg husker at jeg var vel egentlig ganske sånn midt på tre. Noen fikk det av vennene mine ekstremt mye tidligere, andre fikk det ekstremt mye senere. Ja. Og det er jo det som at alle liksom, aldre er jo helt normale. Mm. Det er jo sånn, noen får det jo når de er 16, og andre får dem når de er liksom 10. Jeg var senest ut av alle vennene mine. Ja, det var det. Så når jeg så at det var mensen, så ble jeg kjempeglad. Ja, og det skjønner jeg. Men samtidig så var jeg jo litt redd, for det er sånn, ok, jeg har jo aldri hatt dette før. Ja. Men jeg har, også har den der, jeg hadde vondt nederst i magen, sånn det murra i tassen. Ja. Det ble litt sånn varmt og litt sånn, Når mener dere at unger kan være i et seriøst forhold? Oi, dette er gøy! Ja, fordi at det er liksom, det er så mange som sier sånn, ja, men det er bare barn. Ja, du er for ung, ja, du er ikke forelsket. Men for barn så er det jo en realistisk følelse, og det synes jeg er så viktig å snakke om. Ja. At ja, det er ikke samme, det er ikke samme type kjærlighet som når du er liksom 30, nei, sikkert. For det er jo litt mer sånn, for da vet du litt mer hva det innebærer. Mm. Men er man glad i noen, eller liker man noen, så er det jo forelskelse, og det er jo litt samme følelse. Hva er egentlig forskjellen på det å være betatt av noen, og det å være forelsket, liksom. Jeg føler forskjellen på det å være betatt, er at når du er interessert i noen som du ikke kjenner så godt, men forelsket, det er det sånn, da kjenner du personen, og man lever på en rosa sky, og man flytter verden over bare for å være med den personen. Ja. Det hadde jeg aldri gjort hvis jeg hadde vært betatt. Så snakket vi litt om det, fordi jeg er en person som ser på at først kommer følelser, så kommer forelskelse. Men så snakket jeg med venner som sa sånn, nei, for følelser sitter dypere. Ja, ja, jeg også er det. Men nå, nå har jeg også kommet til den tankegangen at forelsket føler jeg kan være litt sånn, jeg forelsket, crush, betatt. Ja. Mens når man har følelser for noen, så føler jeg at det går dypere. Ja, men det gjør det jo. Fordi følelser får man jo når man er glad i en person, og det tar jo litt tid. Ja, ikke absolutt. Ikke på Love Island da, der tar det 2 dager også. Ja, sånn. Her er den som skriver, burde man shave nedentil før sex? Og det å shave nedentil har ingenting å si om sex blir bedre eller verre. Nei, overhovedet ikke. Det er preferanser, hva man selv liker, hva partneren liker. Ja. Og jeg tenker at hvis du er i et forhold når du er 16 år og gutten sier shave deg, da kan du be han dra til helvete. Fuck off, Men når man liksom er sånn 40 og sånn, som jeg har sett på Thomas Gjertsen, så sier han sånn, kan ikke du være så still og bare prøve å shave, og så prøver vi ut det. Ja, ja, ja. For da er det jo litt annerledes. 100%. Men ikke shave deg for å føle deg mer tiltrekkende. Ja, nei, enig. Men gjør det fordi at du selv har lyst til det. Jeg føler meg personlig bedre om jeg shave it, for da føler jeg meg liksom, jeg vet ikke, det bare gjør noe med meg, men jeg hadde aldri i mitt liv gjort det for gutten. Nei, ikke heller. For det er sånn, herregud, gutten, eller jenta, eller hva enn, skal like deg uansett. Ja, altså, men jeg var sånn, mitt første forhold, så etter det hadde gått et halvt år, så bare, så var det nesten så jeg bare droppet å gjøre det til slutt. Ja. Og han bare, oi, shit, du har en svær busk, så sa jeg, ja. Min kropp, jeg har den busken jeg vil, liksom. Når, og da vet jeg, jeg sto på mitt, bare la meg ha busken om jeg vil. Mm. Er det den du er glad i, eller er det hjertet mitt? Men jeg kan forstå at man vil jo være så fin som mulig, man vil være brun, og man vil være sminket seg, og liksom skjeve, og alt sånt der. Jeg skjønner det, men bare ikke la det bli en, ikke la det være hovedgrunnen til at du skal ha sex, på en måte. Nei, absolutt ikke, og det er det jeg synes er så veldig viktig når man er inne på det temaet, sånn generelt når det kommer til alt, fordi jeg synes det er så trist at mennesker i dagens samfunn føler man hele tiden må endre seg for å liksom passe inn. Det kan jeg kjenne meg veldig igjen med, fordi at jeg husker at etter mitt liksom ferskeste brudd, så var jeg veldig sånn, jeg følte jeg alltid måtte tilpasse meg. Mm. Jeg turte ikke å 100% vise hvem jeg var til nye gutter jeg møtte, fordi jeg var sånn, å nei, jeg må tilpasse meg dem som dem kanskje liker meg, for jeg var liksom sånn, søkte så veldig bekreftelse. Fy fader, liker ikke en person meg for akkurat den jeg er. Ja, sånn er jeg også. Ha det jævla bra. Før eller siden så kommer du ut av egget ditt uansett. Ja. Så da er det like så greit å bare... Men det er derfor jeg synes det er litt sånn både positivt og negativt ved å ha en Tinder-profil. Og noen sier sånn, absolutt, jeg har sett deg før, jeg har sett noen videoer av deg. Så er det sånn, ok, men du vil fremdeles snakke med meg. Det er positivt. Ja, ja. Da vet han, ok, men da er hun litt rein, men du vil fremdeles bekjent meg. Og da er det sånn, men samtidig så er det litt sånn... Snakker med mange gutter på Snap, men tør aldri møte dem i virkeligheten. Tips. Jeg er helt lik. Jeg er
Jeg er også, jeg er veldig tøff og selvsikker på Snap. Men når det kommer til å møte de i virkeligheten, så skal det helst være hvis jeg skal på byen. Ja. Eller så må det være på, sent på kvelden når det er litt mørkt og du kan på en måte være litt sånn, du kan gjemme deg litt og så gjerne et par øl. Men du er et barn, så jeg skal anbefale deg å ikke drikke øl. Prøv å endre mentaliteten din til å tenke at dagen etterpå så er du jævlig glad for at du gjorde det dagen før. Ja. Da er det over på en måte. Og jo mer du gjør det, jo lettere blir det, har jeg hørt. Uten til. Jeg føler at jeg har jo veldig det motto i livet, pushe komfortsona. Og noe av det jeg synes er det jævligste, det er å snakke med gutter, man har litt sånn litt betatt, og så dra faktisk for å møtes. Altså sånn, i hvert fall for en kaffe da. Midt på lysegården. Det er sånn, det har jeg gjort en gang. Oh, Gud, nei. Jeg fikk en så god følelse på han som person, og tenkte bare, vet du hva, nå pusher jeg komfortsona, nå gjør jeg det, selv om jeg synes det er jævlig, for jeg vet at jo mer man gjør det, jo bedre blir det. Det er sant. Fader, så glad jeg er for at jeg gjorde det. Ja, men gikk det bra da? Det gikk så bra. Ja. Vi møttes, og vi innså at det, herregud, vi er han er vel her. Rett, ja, så bra gikk det. Nei, jeg tenker bare at noen ganger må du bare hoppe i det, og tenke at det er bedre faktisk å angre på noe man har gjort, enn noe man ikke har gjort. Ja, jeg blir litt kleint, så fuck det, liksom. Jeg angrer på noe jeg har gjort. Du har, og sånn, til de på vår alder, det er ikke barbare. Og det er ikke så smart å møte de du har snakket med en stund på fylla. Jeg dreit meg ut. Nei! Jeg blei, han var litt annerledes enn det jeg trodde. Og jeg sa rett ut at, vet du hva? Jeg tror ikke vi er noe match, sa jeg. Han virket litt usikker, så sa jeg sånn, jeg føler at du har en sånn maske nå. Og jeg ble skikkelig psykolog! Og det skjedde på lørdag, og jeg har... Å nei, du har fortsatt min angst! Han har ikke sendt meg noe snap da, så jeg sa han. Du, så... nei. Nei, han så det er ikke bare møter på fylla, det kan ikke gå bra hver gang. Da tenker jeg at da var det en grunn til at det ikke skulle bli dere. Ja, ikke sant? Ja. Ja. Ja! Ja! Ok, let's move on! Hva gjør jeg når jeg skal ha sex for første gang? Hva gjorde du når du skulle ha sex for første gang? Ja, jeg var jo som sagt 15 år. Egentlig litt smålig redd, selv om det var en jeg hadde vært sammen med, liksom. Det er jo helt normalt, det er jo noe du aldri har gjort før. Ja. Men jeg husker at vi var sånn, ok, i morgen så da har vi sex. Ja, det planlet det. Ja. Ja. Og jeg kan si en veldig morsom ting. Mm. Det, oi, dette er faktisk veldig eksklusiv. Det har jeg ikke sagt på min kanal engang. Hvordan? Men jeg og min beste venninne, vi avtalte å ha sex på samme dag første gang. Det er så kult. Ja. Så vi avtalte at vi skulle sende hverandre en sånn hamburger-emoji på Facebook, når det var gjort. Ja. Så først sendte hun, og jeg bare, ok. Og så sendte jeg. Og så var det liksom, for da følte vi oss tryggere. Ja. Men... egentlig veldig. Det er friendship goals. Ja, absolutt. Herregud. Men jeg husker at jeg hadde egentlig ikke forberedt meg så veldig. Jeg tenkte bare at, ok, i morgen skal jeg ha sex. Ok, vi ser hvordan det skjer, liksom. Ja. Og så husker jeg at, nå gjør vi det. Nå går vi i senga. Ja. Og så veldig sånn planlagt. Jo, ja. Og så husker jeg bare at vi liksom kledde oss, kysset litt og sjo hei. Og så husker jeg at jeg var så, jeg tenkte, tenk om jeg blir gravid. Tenk om jeg blir gravid bare å se på bygna. Så jeg ble helt stresset. Ja, ja, ja. Men så husker jeg at jeg syntes det gjorde så vondt. Ja. Ja, det gjorde så sykt vondt. Og jeg var sånn, vent litt, gå ut. Ja. Og det er derfor jeg synes det er bra å være trygg på personen du gjør det med. For da kan du faktisk si fra at, ei, slow down. Og så tar man litt stillere tempo, ja. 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 Hva med deg? Jo, jeg var egentlig akkurat samme historien. Det var jo med en kjæreste jeg hadde hatt i et år, og vi var sammen i et par år etter det også. Åh. Så det var et ordentlig forhold. Vi hadde snakket litt sånn om det, sånn, ja, skal vi snart ha sex på en måte? Ja. Og bare sånn, ja, ok, ja, snart, men ikke enda, jeg er ikke klar. Han var to år eldre, så han var litt mer klar. Han var jomfru han også. Åh, ja. Så det var veldig spesielt for begge to da. Vi var på guttekveld hos noen kompiser av han, og så så jeg at han gjorde noe sånn her med kompisen sin, og så så jeg at det var en kondom, og jeg bare, no, it's happening! Ble du stresset da? Ja. Ja. Det var misjonær... Nei, jeg rei han først, faktisk. For da, ja, for da kunne jeg styre det selv, og på en måte sette meg ned i mitt tempo da. Men det tok jo dritlangt. Jeg tror ikke jeg satt helt nepp på en gang. Nei, jeg tror jeg bare sånn, opp og sånn. Det er sånn første gang man skal ta inn en tampong, sånn at man skjønner ikke helt hvor... Hvor langt den inn egentlig skal da. Ja. Men det gikk veldig bra. Tips til sexstillinger. Oi! Kamasutra, lastende kamasutra. Nei, men følge folk kamasutra. Kamasutra er en bok, egentlig, for veldig mange år siden. Og det er liksom kjemperare sexstillinger, sånn. Ja, ja. Inntil veggen og ene foten opp og litt på skrå. Og du brekker.
drikke og ha noe kram. Jeg kan ikke så mange sexstillinger selv, egentlig. Nei, hvem er det du liker best, da? Doggy er min favoritt, tror jeg. Ja. Jeg er veldig glad i den å ligge på siden. Spune-sex. Ja, ja, spune, ja. Men jeg får så fort krampe i rumpa. Å nei! Ja. Og så ligger jeg på siden, og så bretter jeg som regel øverste foten over hans bein. Ja. Og da får jeg veldig fort krampe i rumpa, så jeg er sånn... Ja. Ok, sånn, nå kan jeg høre til det. Men det er ikke noe stress for min del, for jeg er veldig åpen om sånn der leken-sex. Det skal ikke være så seriøst. Nei. Elsker hvis det kommer fit-fis for deg av noe le av, liksom. Ja, ja, ja. Hvis du skjønner? Ja, ja, 100%. Jeg er veldig sånn, da. Min favoritt er misjonær. Ja, faktisk. Men den er veldig koselig. Ja, fordi... For øyekontakt, da. Jeg er den. Jeg synes at sex er en så veldig spesiell ting, at det høres så super ultra seriøst ut, fordi jeg, som sagt, har jo hatt mine opplevelser. Jeg vet ikke, det bare blir en sånn helt sånn annen connection. Ja. Man ser hverandre, liksom. Mm. Men samtidig som jeg synes det er gøy å liksom gjøre, altså sånn, doggy, liksom. Mm. Altså, det er jo lettest det også, liksom. Ja. Men jeg tror jeg har litt sånn her, jeg har også det synet på sex, om ja. At det skal være, det er veldig intimt. Ja, veldig. Men jeg er også den personen som bare blir slengt i veggen og purt, sånn. Altså, skjønner du hva jeg mener? Ja. Jeg er veldig sånn todelt. Ja, av og på. Og jeg kunne... Jeg har aldri hatt misjonær med et one night stand, fordi at jeg føler at det er sex, på en måte. Det er å elske å ha misjonær. Det er sant. Å sitte og se en person i øyet jeg ikke kjenner, og bare sånn... Ja. Hvilke sexleketøy anbefaler dere, og hvorfor? Har du noen? Vibrator, liksom. Ja, du har ikke den womanizer som alle snakker om. Nei, alle snakker om den. Jeg vet! Det er helt sykt, det er sånn... Jeg tror det er det jeg har hørt liksom de siste månedene, sånn... Åh, du må skaffe deg en womanizer, hallo! Ja, jeg har hørt. Du vet, venninna meg var på et utrykningslag, tror jeg det var, og alle der fikk en womanizer. Yeah! What the fuck? Altså, da hadde jeg bare, ok. Og de er så dyre, og jeg bare, what? Dyre. Et litt morsomt spørsmål, da. Mm. Har du noen gang kommet... annet enn klitorisorgasme, liksom? En gang. Oi! Og da rei jeg, men da lurer jeg på om det var fordi at klitten var borte ja. Magen, eller at den ble simulert. Men jeg aldri, liksom, jeg kunne aldri ha funnet en... G-punkt-orgasme. Nei. Nei. Men hvilke sex... Nei. Kønner du? Hva syns dere om å ha sex når du har mensen? Jeg hadde faktisk one night stand for noen uker siden når jeg hadde mensen. Men jeg kødda så jævlig mye med han, fordi han begynte å fingre meg. Han bare, oi shit, så våt det. Så sier jeg, nei! Nei, fordi jeg var nesten ferdig med mensen. Ah, okay. Så sier jeg sånn, er du sikker på at det er det? Så jeg kan jo være masse blod, sa jeg. Han bare sånn, men det var ikke blod da. Men det er sånn, det var på helt på slutten, jeg var ferdig dagen etterpå, liksom. Men det, jeg digga å kødde med det. Jeg bare sånn, ja, det kan jo være blod. Men jeg blir veldig kåt når jeg har mensen. Ja. Men jeg har faktisk dritt meg ut en gang og hatt sex med OB. Og da forsvant tråden inn. Åh! Så jeg måtte ligge på badegulvet. Var ikke det vondt? Jo. Så jeg måtte ligge på badegulvet, for jeg bare sånn, å faen. For jeg holdt i tråden mens vi hadde sex. Men så ble jeg så revet med, så jeg glapp tråden, og den bare... Rup! Så jeg måtte dra ut OB-en med en pinsett. Nei, nå blir jeg nesten sånn. Jeg har i mitt første forhold, han jeg mistet jomfrudommen med, så hadde jeg faktisk iblant sex med mensen. Da snakker vi mensen. Ja, skikkelig blod. Ja, vi begge var sånn... Men det er preferanser, hva man liker og hva man ikke liker. Men jeg føler meg personlig. Sånn, jeg vil ikke at noen skal egentlig se på meg i det hele tatt. Ja, jeg vet. Hva gjør dere hvis dere begynner å klø nedentil når dere er på et offentlig sted? Sånn akutt kløe. Jeg klør utenpå buksa da. Ja. Men... jeg blir litt sånn... Ja, men har du kjent på den? Har du skjevet rumpa før? Inni rumpa, liksom? Ja, den der intense kløa. Når du begynner å klø noen dager senere når du vokser ut igjen, ja. Det er jævlig. Og når du går bortover, så kjenner du at hvert steg du tar, så bare klør det mer og mer og mer. Så det jeg gjør da, er at jeg ser meg rundt, og ser om jeg ser noen. Ja. Og så går jeg bare sånn. Ja. Sånn, så liten da. Sånn. Eller hvis du presser sånn som når du skal bæsje, så gjør litt sånn. Ja. Sånn, så går det litt over. Ja, ja, enig. Ja. Men ja. Altså, er det akutt kløe, da går det jo ikke an å holde det. Da blir det dunk i rumpa, eller på tissen, ja, eller hvor det kan kløe, da. Enig. Eller ja, du drar opp buksa sånn her, altså. Retter litt på trusa litt, ja. Da. Ja. Drar den litt ekstra opp, ja. Ja. Hvorfor begynner det å svi i tissen etter sex når det har gått lang tid mellom hver gang? Det kan være, enten så kan du ha sopp, eller så kan du ha en kjønnssykdom, eller så kan det være at forspillet har vært dårlig. Ja, at du har vært tørr. Ja. Og så liksom har det gått litt fart for seg, kanskje. Mm. Og så blir du litt sånn sår, liksom. Ja, og det er veldig viktig også, hvis dere ikke bruker kondom, at du tisser rett etter sex. For ellers så kan det svi som faen. Og ja, og det må ut, fordi jeg liksom... Ja. Første sugeopplevelse. Jeg tok den fordi jeg hadde den. Oi, men hva var det for? Du hadde den? Jo!
faktisk. Oi! Jeg var i et forhold. Det var mitt tredje forhold. Jeg har hatt fire lange forhold over to år. Ja. Og det her var mitt nest siste forhold. Så var det en fyr. Han var veldig sånn motorsportgæren og hadde bil og drev og mekka og veldig sånn. Og suga har jeg aldri hatt noe problem med. Men at gutten skal kømme meg i kjeften, det er noe av det verste jeg vet. Jeg synes konsistensen er ekkel. Og ja, men i hvert fall, vi var ute på kjøretur. Vi hadde sett på en film, eller husker ikke, det kan ikke ha vært en film, eller om det var en historie vi hadde hørt da, om at det var dama hadde sugd fyren mens han kjørte. Ja. Så vi tenkte sånn, vi hadde vært sammen et år, og vi bare sånn, skal vi prøve å utforske litt? Og så gjorde vi det, og så endte det opp med at han kom litt for fort, og han kom inn i kjeften min. Og jeg spøy i setet, mens han kjørte bil. Han satt der med boksen nede med spy, og bare sånn, nå må jeg finne en rasteplass et eller annet sted. Det var helt krise, det var så forferdelig. Og jeg ble så sur i tillegg, jeg bare, hallo, du kunne du kjenne jo når du kommer, liksom. Ja, nei, men du, jeg tror vi ender den her, ja. Jop, ja. Men så kjempegøy at du ville være med. Selvfølgelig. Det setter jeg pris på, og jeg håper dere som så på likte videoen. Ja. Jeg har ikke spist frokost. Ikke heller, ikke heller. Jeg rommler så faen nå. Men husk å følge meg på Instagram. Linker kanalen til Victoria i infoboksen, så sjekk ut om du har levd under en stein. Vi kan få trynet her. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!